Kom inn forbi sånn. Det her. Går du hilse på min fru? Yes. Nei, det er Stein. Her må du. God dag. God dag. Det er så gøy at du er her. Og det var jo fint her oppe. Ja, det er jo veldig flott. Har du vært inne i restauranten? Nei, vi har ikke kommet så langt. Finn. Stangholmen, ja. Ja, det var veldig fint da, det, ja. Så vi går i det middag her etterpå. Det var en mannskapskokk på Superspeed som kokk her. Ja, just.